Har du et enkeltpersonforetak eller en liten bedrift? Da har nok... Eller, vent, sa du nei? Du vet at Fiken også gjør det enkelt å starte din egen bedrift. Fiken. Superenkelt regnskap. Ja, og hjelp til å starte egen bedrift, da. Nytt sommerferien på Prime. I'm here to show you a wonderful place. Opplev spennende turer. Så kan dette bli veldig farlig. Finn sommerkjærligheten. You're like a Coachella. Hi. Hi. Se på Fallout, Furia eller The Idea of You. Okidoki. Og gjør deg klar for en sommer full av eventyr. Bare på Prime. Krever abonnement på Prime Video. Nesten helt perfekt. Du hører på Uvirkelig fra Svarttrost. Forfatter Jan-Erik Vik har skrevet denne novellen som heter Nesten helt perfekt. Året var 1991. Jeg var like spent hver gang jeg var på vei til et åsted. Selv etter 18 år som etterforsker kjente jeg på den lille, urolige kriblingen i magen. Det ble aldri en rutine for meg. Til det var oppdragene for forskjellige, og ikke minst for alvorlige. Jeg var smertelig klar over at et drap medførte at noen hadde mistet sin aller kjæreste. En forelder, en ektefelle, en venn eller, Gud forby, et barn. I dette øyeblikket var jeg på vei til en leilighet midt i sentrum. En kvinne i 30-årene var funnet drept, og det var kjæresten til offeret som hadde kontaktet nødsentralen. Jeg hadde kun fått noen opplysninger. Offeret, Laura Winston, var funnet liggende på gulvet med en kniv i ryggen. Hennes kjæreste hadde visstnok funnet henne slik da han kom hjem fra en lengre joggetur. Visstnok. Jeg forsøkte å stenge slike innsigelser ute. Tidligere i karrieren hadde veien frem til et åsted blitt brukt til å danne et bilde av situasjonen. Slik holdt jeg ikke på lenger. Jeg forsøkte i hvert fall å lede hjernen bort fra slike tanker. Det var fort gjort å bli forutinntatt, allerede før man hadde sett noe som helst. Det var en tabbe både jeg og mine kolleger hadde gjort haugevis av ganger. I dette tilfellet var det naturlig å tenke at kjæresten var den mest sannsynlige drapsmannen. Jeg visste ikke noe som helst om ham, hadde ikke fått noen bakgrunnsinformasjon, og hadde heller ikke fått noe info om saken. Likevel visste jeg inderlig godt at den prosentvise sjansen var stor for at nettopp kjæresten sto bak drapet. Men jeg nektet å slippe disse tankene til. Jeg var fast bestemt på å gå inn i rommet med blanke ark, fullstendig upåvirket av fordommer. Jeg parkerte bilen utenfor en lavblokk. Tre politibiler og en ambulanse sto innenfor sperreteipen. Ved inngangspartiet sto et askebeger fylt med sigarettsneiper. Jeg hatet lukten av sur gammel røyk og laget en grimase i ansiktet. Jeg pustet dypt inn og ut før jeg gikk inn hoveddøren. I fellesgangen hang tre postkasser på veggen. Det var med andre ord tre leiligheter i bygget. Jeg oppdaget raskt offerets postkasse. Laura Winston og Roy Winther var skrevet med sirlige bokstaver. WW, tenkte jeg, uten å ane hvorfor. På den neste postkassen sto det et enkelt navn skrevet med tusj. Bjørn River. Ungkar var min første tanke. Og jeg så for meg min egen postkasse, som også kun hadde ett navn. Et navn som var skriblet ned på under 10 sekunder. På den tredje postkassa sto det Olga og Reidar Olsen. Postkassen var rosemalt, og kunne ikke tilhøre andre enn et pensjonistpar. Jeg smilte skjevt, og minnet meg selv om å ikke anta ting på forhånd. Likevel var det visse saker man av erfaring bare var sikker på. Jeg hørte hulkene allerede før jeg entret leiligheten. Roy Winther satt sammen med to betjenter på sitt eget kjøkken med ansiktet i hendene. I stuen rett innenfor lå liket av Laura. Hun lå på magen, med hodet vendt mot venstre. Det mørke håret lå klistret mot det bleke kinnet. Den ene armen hennes lå langs overkroppen, den andre strakk seg over hodet. Fingrene sprikte som om hun hadde fått et elektrisk støt i seg.
Det lyse vegg-til-vegg-teppet hadde sugd til seg en stor, mørk blodflekk som stammet fra hullet i ryggen. Hullet som den store, grove kniven hadde forårsaket. Den sto fremdeles solid plantet i ryggtavlen. Roy Winter ble ført ut av leiligheten samtidig som teknikere ankom og tok over showet. Jeg dro på meg deres arbeidsuniform, som bestod av kjeledress, hansker og munnbind, og fortsatte å studere stuen uten å trå i veien for deres arbeid. Jeg observerte en stue som ikke vitnet om at det hadde vært slåsskamp. Tvert om var det ryddig, ingen veltede stoler eller knuste vaser. På stuebordet sto en kaffekopp og et askebeger med to sigarettsneiper. En kanne med kaffe var plassert ved det ene sofabeinet, ellers var det ingen andre ting som vekket oppmerksomheten min noe spesielt. Etter en times grundig gjennomgang av leiligheten kjørte jeg direkte til politikammeret, hvor to personer allerede var plassert i hvert sitt avhørsrom. Jeg begynte med Roy Winter, kjæresten til avdøde. Øynene var fremdeles tårevåte da jeg plasserte meg i stolen fremfor ham. Det var ingenting annet i rommet enn de to stolene vi satt på, og et lite bord som skilte oss. Jeg kondolerer så mye, og jeg håper du har forståelse for at vi må avklare en del ting med deg. Jeg forstår at dette kan virke tøft. Ønsker du en advokat i stedet, eller kan vi ta en liten prat? Nei, spør og avklar så mye du vil. Jeg skal hjelpe deg så godt jeg kan. Jeg har allerede fortalt at jeg var på en joggetur, og da jeg kom tilbake så lå hun lå med kniven i ryggen. Min kjæreste Laura, drept. Han skalv på underleppen, og tårene rant i små striper nedover kinnene. Hvor lenge var du borte? Han snufset et par ganger og rettet seg opp på stolen, før han svarte med klarere stemme. Omtrent en time. Har du noen anelse om hvem som kan ha gjort dette? Jeg lente meg tilbake og var spent på svaret. Jeg har ikke peiling. Jeg kan ikke forstå at noen ville henne vondt. Hun er jo bare verdens beste kjæreste. Det er ingen tegn til innbrudd, og det er smekklås på døren. Er det andre som har nøkkel til leiligheten? Nei, det er kun meg. Eller naboen har forresten nøkkel, Bjørn River. Han er vaktmester og har sånn universal nøkkel. Hva slags type er han? Har det vært noen konflikter der? Roy vred seg litt i stolen. Nei, egentlig ikke. Han er ungkar. Litt anmasende, men egentlig bare hyggelig. Jeg nikket, og var samtidig fornøyd med at min egen antakelse om at Bjørn var ungkar stemte. Og det eldre pensjonistparet Olga og Reidar Olsen? Jeg var så sikker på at mine antakelser om dem stemte at jeg for egen selvtilfredshet lot som om jeg visste det. Nei, de er dårlige til beins og er knapt ute av leiligheten. Begge bruker rullator. Hva med deg selv da? Har du og Laura hatt noen uoverensstemmelser den siste tiden? Han kikket overrasket mot meg. Nei. Vi har vært sammen i 8 år nå. Vi har det som plommen i egget. Han stoppet plutselig opp og endret uttrykk i ansiktet. Tror dere at jeg har gjort dette? Nei, nå må dere fanke meg slutte. Jeg fant nettopp min kjæreste knivdrept. Og så insinuerer du at... Jeg håper virkelig dere sjekker opp rullebladet mitt, og ikke minst har en grundig sjekk i leiligheten. Jeg har ikke en eneste plett på rullebladet mitt. Jeg kunne aldri... Dette er jo helt uhørt. Jeg myste med øynene. Var nesten litt overrasket over at han virket så opprørt, over at vi også måtte sjekke ham ut. Vi gjør en grundig jobb, det kan jeg garantere deg, både i forhold til deg og til andre. Forresten, jeg lurte på en liten ting. Røyker du? Han slikket seg omkring munnen, og pupillene så ut til å øke ørlitt. Røyker? Ja, en av og til, men jeg prøver å slutte. Hva slags merke røyker du? Kun Prins. Jeg har aldri prøvd noe annet. Og Laura, røyket hun? Aldri, svarte han kontant. Jeg nikket og reiste meg. Takk for info. Jeg trenger ikke mer av deg akkurat nå. Det kommer snart inn noen og henter deg.
Du må nok belage deg for å bli her en liten stund. Jeg gikk ut døren, fortsatte 5 meter bortover korridoren, og deretter inn en annen dør. Avhørsrom B stod det på et skilt på veggen. På innsiden satt en kar i midten av 30-årene. Han hadde halvlangt hår, hvit t-skjorte og jeans. Han nikket nervøst mot meg da jeg satte meg foran ham. Bjørn River? Han nikket igjen og tørket seg i pannen. Jeg spør deg bare rett ut, jeg, Bjørn. Har du noe med drapet å gjøre? Han ristet på hodet, så små svettedråper landet på bordet. Nei, nei, nei. Jeg kunne aldri ha skadet Laura. Han brast i gråt, noe som overrasket meg. Han gråt like intenst som kjæresten hennes. Du har et rulleblad som viser en tidligere voldsdom. Jeg lot setningen henge i luften, som en mann i galgen. Det er 10 år siden. Det var et slagsmål på byen, i fylla. Og offeret havnet med brukket nese på legevakten. Drikker du fremdeles? Bjørn åpnet munnen, men stanset opp uten å si noe. Han forsto hvor jeg ville, hva jeg insinuerte. Du, altså, jeg hverken drikker eller er voldelig. Den episoden var en ung manns dårskap på fylla. Jeg har aldri slåss før, og aldri slåss siden. Røyker du da? Ja, som en skorstein. Jeg røyker dessverre alt for mye. Hvilket merke? Pall Mall. Hvorfor lurer du på det? Jeg overså spørsmålet og penset inn på noen som skulle vise seg å være mer interessant. Hva slags forhold har du til Laura og Roy? Nei, de er gode naboer som jeg liker veldig godt. De er... Han bet seg i leppen og fortsatte. Laura er... Bjørn vred seg i stolen, før han buste ut med den graverende opplysningen. Nei, jeg kan ikke ljuge om det her. Det er for alvorlig, altså... Jeg og Laura har hatt et forhold bak ryggen til Roy. Jeg dro en hånd gjennom håret mitt og blåste rolig ut luft mellom leppene. Nå begynte det å bli interessant. Motivene hadde allerede begynt å stille seg opp i kø. Var du inne i leiligheten deres da Roy var på joggetur i dag? Nei, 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 er du gæren? Jeg har ikke vært der på flere dager, jeg hører du sier det. Hva med Roy da? Visste han om forholdet deres? Jeg tenkte raskt tilbake på Roy, som hadde beskrevet Bjørn som en fin fyr. Nei, jeg tror ikke det, men hun skulle forlate ham da. Vi skulle bli sammen og... Skulle hun det, altså? Forlate Roy, som hun har vært sammen med i 8 år? Det er ofte de bare sier det, og så skjer det likevel aldri. Er du sikker på at hun ikke er avsluttet med deg, og så mistet du kontrollen og kjørte kniven inn i ryggen hennes? Bjørn River reagerte på anklagene mine med en voldsom svettetokt, samtidig som han febrilsk ristet på hodet. Nei, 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 jeg elsket henne. Hun elsket meg. Vi skulle være sammen. Hun skulle forlate ham. Jeg satt på kontoret mitt da jeg fikk de første opplysningene fra teknikerne. Kniven som var benyttet stammet fra Roy og Lauras kjøkken, men den var fri for fingeravtrykk. Det var helt opplagt at det var fjernet. Det var ellers masse fingeravtrykk i leiligheten som tilhørte Roy og Laura, noe som ikke var det spor overraskende. Det som derimot var oppsiktsvekkende, var sigarettsneipene i askebegeret på stuebordet. De to sneipene var av merke Pall Mall, og DNA-testen festet dem til Bjørn River. Jeg satt lenge og stirret på bildet av de vemmelige stumpene som var igjen av sigarettene. Deretter bestemte jeg meg for å ta en prat til med Roy. Jeg må bare beklage, Roy, men jeg må ta opp en sak med deg som nok kan være litt vond å høre. Roy så stivt mot meg. Visste du at Bjørn og Laura hadde et forhold? Jeg observerte at musklene i kjeven viste seg som klumper i kinnene til Roy. Det var tydelig at det gikk inn på ham, og at et sinne buldret innvendig. Det tror jeg ingenting på. Bjørn ljuger.
Men hvorfor skulle han ljuge om dette? Det ville vel bare gjøre at han ble mer involvert i saken. Han påstod at hun skulle gå fra deg. Jeg vet virkelig ikke hvorfor han sier dette. Han begynte å gråte igjen, og jeg forlot rommet. Jeg gikk rett inn på kontoret, og jeg ble sittende og stirre ut i lufta. Jeg var ikke et øyeblikk i tvil om at en av de to var drapsmannen. Statistikken tilsa at det var kjæresten Roy, men røyksneipene pekte sterkt mot naboen Bjørn. Jeg begynte å gå gjennom notatene mine. Jeg anså at det var to motiver. Laura skulle enten forlate Roy eller avslutte forholdet til Bjørn. Hennes påvirkning hadde tydeligvis en drepende kraft. Det som skurret mest var at dersom Roy hadde drept henne, så ville han da forsøkt mer tydelig å legge skylden på naboen. Ville ikke det ha vært et naturlig grep? Nei, alt tydet på at Bjørn River var drapsmannen. 1. Han hadde en voldelig fortid. 2. Sigarettsneipene av merke Pålmål med hans DNA tilsa at han nylig hadde vært i leiligheten, noe han hadde nektet for. Sigarettsneipene ville ikke fremdeles ha ligget i leiligheten dersom det var flere dager siden han hadde vært der. Jeg dro nok en gang frem bildet av sigarettsneipene som lå i askebegeret. For en som hatet røyk så intenst, så føltes det likevel godt å vite at nettopp disse giftpinnene var årsak til oppklaringen. Eller var det virkelig det? En liten detalj på bildet fikk meg til å tenke på mitt første møte med blokka. Det lille askebegeret på utsiden, som var fylt med sneiper. Jeg tok en rask telefon til teknisk avdeling og fikk bekreftet det jeg antok. Jeg slo meg selv svakt i pannen. Alt fremsto klart for meg nå. Hvorfor Roy ikke hadde anklaget Bjørn. Hvorfor han lot som han ikke visste om utroskapen. Han visste at vi selv ville finne ut av bevisene. Han var beregnende, som få andre. Han visste at vi ville sjekke rullebladet til Bjørn, og at vi ville finne røyksneipene som han egenhendig hadde hentet fra askebegeret utenfor blokka og plantet i askebegeret på stuebordet. Det var enkelt, desperat og samtidig genialt. Han trengte ikke å fortelle oss om det, selv om han hintet om at vi måtte gjennomgå leiligheten. Han hadde gjort en perfekt jobb, eller i hvert fall nesten. Han hadde bare glemt én liten detalj. Asken. Det lå ingen aske i askebegeret. Hvem røyker to sigaretter uten at det etterlater seg aske? Du har hørt en novelle skrevet av forfatter Jan Erik Vik. Produsert av Svarttrost. Historien er lest av Scott Molvær Maurstad. Hans Kristen Hyrve har stått for musikk, og det er Malin Instanes som har lydlagt episoden. Er det enkelt nok for kundene dine å betale? Med betalingsløsninger fra Svea kan du tilby samme fleksible løsning på nett og i fysisk butikk. Svea. Vår jobb, din betalingsløsning. Enklere, raskere.